Takk, president. Debatten nærmer seg vel antageligvis slutten nå, og jeg skal på ingen måte påta meg rollen å oppsummere debatten. Men jeg vil allikevel si at debatten har vært god, selv om uenigheten på visse punkter er veldig tydelig. Nærpolitireformen vil gi mer nært politi. Det er det ingen tvil om. For situasjonen i dag er at vi ikke har den nærheten mellom politi og innbyggerne som vi alle sammen ønsker. Så det, hvis utgangspunktet er å beholde det sånn som det er i dag, så får vi altså det motsatte. Da får vi et fjernt politi, stengte lensmannskontorer store deler av døgnet, og svak bemanning i distriktene. Nå flytter vi kompetanse og kapasitet i politiet ut fra de største politidistriktene til færre politidistrikter som nå får større mulighet til å etablere de fagmiljøene som er nødvendige. Vi tar også inn over oss det som var en viktig læringspunkt fra forrige politireform i år 2000, som trådte i kraft 2002. Evalueringen av den reformen var at ja, det var mange ting som fungerte, men det som ikke fungerte og som gjorde at man ikke tok ut den reformens fulle potensial, som det står i evalueringen, det var nettopp at man ikke ville, eller turte, eller i hvert fall ikke gjorde noe med organiseringen av ytre etat i politiet. Det både våger vi, det vil vi, og det gjør vi nå, president, med klare politiske føringer til prosess og klagebehandling, samtidig som vi gir større handlingsrom til de som vet best, og som jeg ikke et sekund tviler på det lokale engasjementet til, nemlig politiet, at de kan ut fra tjenestens innhold, solide fagfolk på feltet, kan gi innspill og få større myndighet til å organisere en så viktig del av sin tjeneste. Det gir nærpolitireformen innhold, president. Det er jeg stolt over.